Nå skal vi se på hvordan vi kan skape en enda mer interaktiv presentasjon med OfficeWay. Som du ser har jeg allerede lagt til en god del tekst og elevbilder, men det er fremdeles noe som mangler. Først vil jeg legge til et bilde av Kodu. Da trykker jeg på plusstegnet her og velger bilde. Nå kommer Sway automatisk til å komme med forslag på grunn av innholdet mitt. Når jeg har funnet et bilde jeg liker, bare drar jeg det på plass. Jeg ønsker også å fremheve deler av innholdet mitt. Da velger jeg teksten jeg ønsker å fremheve, og trykker på fremhev. Presentasjonen vil da endre seg med en gang. Nå ønsker jeg å endre fokuspunkt på dette bildet, og la Sway vite hva jeg synes er viktig på bildet. Da er det bare å trykke på bildet og velge fokuspunkt. Her ser du hvilke deler av bildet som er fremhevet på ulike devices, og ved å legge til fokuspunkt kan man se at dette endres. Jeg ønsker også å legge til en video fra da vi fikk besøk av TV2 skole. For å gjøre dette så trykker jeg på kort, velger videokortet og drar det inn der vi ønsker å ha det. Og deretter så søker jeg på videoen i Sway. Men den finner den ikke. Hva gjør jeg da? Jo, da går jeg til YouTube og finner filmen der, kopierer linken og limer den inn i Swayen. Og da finner Sway filmen med en gang, og da er det bare å dra filmen inn. Jeg ser at filmen ble ganske liten, derfor går jeg tilbake til boka mi, trykker på alternativer og gjør den om til moderat. Og helt til slutt så legger jeg til en bildetekst på videoen. Ja, så lett er det. Så lykke til!